vi tilbake med en Hunger Games-episode, og i dag så skal jeg prøve å gjøre det på en litt annen måte. Nå har jeg allerede spilt inn gameplay her, så nå skal jeg prøve å kommentere over det. Og som dere så her i starten, så skulle jeg egentlig løpe til midten og prøve å samle støff, men jeg klarte å feile, og jeg løp rett i sjøen. Så det jeg prøver på nå, det er å løpe rundt og lete etter chester. Og jeg har ikke peiling på hvor noen chester er, eller hva som er inni chester, så jeg har egentlig bare flaks med at jeg finner en chestplate og et stone sword med en gang. Fordi stone sword er jo egentlig ganske bra. Og her finner vi en bue og chain leggings, og det er jo også decent. Vi finner litt mer greier, vi finner en potet og en bue til. Og vi finner, ja, noen golden leggings som vi ikke trenger. Fordi chain er jo bedre enn gull, det vet vi. Og nå løper jeg bortover her, og nå begynner det snart å dø folk. Så her skal jeg bare skru ned lyden på gameplayet, siden det torner og bråker og sånn. Det irriterer meg at det skal bråke sånn hver gang noen dør. Men her så dere at jeg plukket opp en golden chestplate, og det... Da visste jeg at det hadde vært noen her, og at noen var i nærheten, så jeg var litt grann på vakt. Nå så jeg en chest og løpte den, og der hadde jeg flaks, fordi der var det også litt mer mat. Jeg klarer ikke å snakke. Jeg hadde spist opp den der ene poteta som jeg hadde plukket opp, så det var veldig flaks at jeg fant litt mer mat. Mat er veldig viktig i survival games. Og jeg trodde kanskje at det var ingen som hadde vært i de chestene her, men de var da tatt. Og her ser vi at det var ganske mange som døde, og det var 16 stykker igjen akkurat. 15 faktisk. Så nå løper jeg til midten og tenkte kanskje det var noen der som hadde noen chester som hadde noe i seg. Så møtte jeg på denne kern som heter Domar 007. Jeg drev å slå etter den, men så kommer det på noen sånne stjerner, jeg vet ikke helt hva det er, ja. Men han er vel for langt unna til å bli slått. Da fikk jeg inn ett slag til, og enda ett, og da tenkte jeg, nå må han nesten være død vel. Da løp jeg etter den, og så tenkte jeg, æsj, han kommer unna. Men da tenkte jeg, oi, jeg har jo en bue og fire piler, så da kan vi like godt sette inn et skudd i ryggen på han og ta knekken på han. Så da fikk vi han, oi, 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 nå kommer Buster hoppende opp på pulten. Nå legger katta mi seg opp i... ja, nå da Buster seg opp i setup her mens jeg driver og kommenterer det, så... hei til deg, hei på deg, Buster. Hvorfor ligger du her? Ja. Uansett. Tilbake til gameplayet, så jeg at det var to stykker der. Men jeg tenkte de må ha teamet opp. Så det er nok ikke lurt å prøve seg på dem. Men han her løp rundt med en fiskestang, tror jeg det var, eller pinne, og da... Han så litt ut som en noob. Han stoppet jo og stirret på meg, og da tenkte jeg, nei, han tar vi. Så falt ned i vannet der, så dere, og jeg trodde kanskje det var lag, men det var det ikke, og vi fikk tatt han. Og da var det 8 tributes remaining. Ja, da Buster, du er så søt, så hvorfor ligger du her egentlig? Og så... kommer det han kern mot meg da, og jeg hadde mistet en del på Hungry Barn, og trodde at jeg kom til å bli tatt av han. Så jeg prøvde å spise, men jeg klarte å ta han allikevel. Fordi han hadde Golden Sword. Og det var utrolig flaks. Så, yes. Jeg tror også jeg fikk en potion på meg av en heks, som helt randomly spawnet midt ut på der. Så, uflaks, og flaks at jeg fikk en sånn slowness potion bare. Det er ikke mye. Ikke ble døende, Buster, du ligger opp på ledningen til datamus her, det er liksom ikke så lett å drive og redigere nå. Så der drev jeg og kastet ting, og rydda i inventoryen da. Og jeg husker ikke hvem som kommenterte, men det var en som kommenterte på forrige Hunger... Nei, på to Hunger Games-videoer, så jeg har kommentert den hvordan man kastet ting uten å gå ut av inventoryen, og det var ved å trykke Q. Når man holdt over en ting i inventoryen. Så takk til deg, det hjalp mye. Så kommer det der irriterende giftregnet. Og så klarte jeg ikke spurte, og da tenkte jeg, lag. Jeg vil ikke at det skal komme lag nå. Men det var det ikke.
han der, jeg prøvde samme taktikk på han som han der 007-fyren. Slå han og skyte han i ryggen. Men han hadde ikke mistet så mye liv. Og som dere ser så er aimet mitt ganske ille med en bue. Så jeg fikk ikke inn mer enn ett treff på han. Jeg tenkte å prøve å snike meg rundt. Han hadde Diamond Sword, og jeg tenkte, åh, shit, Diamond Sword. Så klarte jeg å ta han, og da... da ble det vill jubel, for da fikk jeg jo... Jo, jeg fikk et Diamond Sword. Det er første gang jeg har hatt et Diamond Sword i offentlige survival games. Så jeg tenkte, yeah, nå skal jeg klare det. Og da måtte vi jo rydde litt i inventoryen igjen, siden det var så mye møk. Ja. Så nå hadde vi fått oss mer mat, og nå er det 30 sekunder til Arena Deathmatch. Og han der, han visste jeg ikke hadde sett meg, så jeg skulle prøve å ta han. Og jeg får inn tre slag fikk jeg, og da skytter vi inn i ryggen, og han er nede. Da var det 3 tributes remaining, og det var dem to der borte. Ja, nå ser vi dem ikke, men jo, der, dem to, dem hadde teamet opp, og da var det dem mot meg. Vi starter med en gang, jeg har Diamond Sword, vi tar inn et treff på han, og nå stikker han, så tar vi, slår ned Linus, og bang, vi tok mot Timmy, eller hva han het, og der vant vi Survival Games. Så jeg håper du likte den videoen her. Hvis dere vil se mer sånn kommenteringsvideoer enn live commentary, så får dere slenge inn en kommentar, og der stakk Buster, så da stikker jeg også. Ha det bra!